Hei og velkommen til enda en video her på min kanal. I dag jeg på Starlight Tattoo i Drammen. Dette en sponset video, så nå skal jeg få en tatuering. I can never get to you, so I'm looking for a miracle. Like if somebody be so beautiful, yeah. It's only a dream, so I feel. Alle som vurderer å dra til Starlight Tattoo? Ja. Her er det gratis kaffe. Med sånn sukker og sånn. Ja. Og den finner dere her. Correct? Yeah. Does you like position? If not, we're going to do another one. But I hope this is much more better. Don't be afraid. Er du klar, Levi? Det er jeg. Nice. Jeg kjenner det ikke. Kjenner du det ikke? Nei. Oi. But it's not for long. Oh. Levi spiser med en hånd. Mm. It's really strange. Han har det veldig behagelig. Det blir en bra thumbnail. Update. Det blir dritfint. Jeg anbefaler å ta tatuering hos Starlight Tattoo i Drammen. De er sjukt flinke. Hey, that's pretty good. A few moments later. Nå, folkens, jeg er ferdig med tatueringen. Dere så det akkurat der nå. Og det har faktisk rekket å bli mørkt. Det er sjukt. Jeg satt der i mellom 2 og 3 timer. Gjerne ta en titt på Instagrammen til du som tatuerte meg. Jeg tagger alt under her. Så kan jeg skrive det her også. Håper du likte videoen. Gjerne kommenter, legge en like og abonner. Da blir jeg skikkelig, skikkelig glad. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!